Er du på jakt etter et nytt telt? Nå skal jeg vise deg fire av de vanligste typene. Først ut så skal vi se litt på tunneltelt. En ting som veldig mange liker med tunneltelt er at de er ofte veldig enkle å sette opp. På akkurat denne modellen her så er alle stengene like lange. Det er ikke så uvanlig på tunneltelt. Tunneltelt gir deg veldig mye plass for vekten. På mange tunneltelt, sånn som på dette, så er det et veldig stort fortelt som er kjempedeilig, for eksempel på vinteren eller hvis du er flere på tur. På vinteren så har man også mulighet til å grave ut og lage store groper og kjøkkenløsninger og videre, og kunne ha ståplass inni teltet for eksempel da. Tunneltelt er ganske vindstabile. Pass på å sette opp med kortenden mot vinden. God gjennomlufting i tunneltelt. Det er en kjempeluksus. Ganske rette vegger. Ikke så veldig høy under taket ofte, men rette vegger gir allikevel en ganske god romfølelse i disse teltene her. En annen ting med tunneltelt som jeg liker veldig godt, det er at de er enkle å pakke sammen på vinteren og rulle sammen, og det er enkelt å putte de for eksempel på toppen av pulken da. Nå har vi snakket om tunneltelt, skal vi kikke litt videre på kuppeltelt. Kuppeltelt er veldig ofte selvstående, det vil si at uten barduner og plugger så står teltet like stødig. Selvfølgelig du må feste det så ikke det blåser av gårde. Men det gjør at du kan sette det opp for eksempel på Svaberg hvis du er på kajaktur og så videre. Eller på is eller annet hardt underlag da. En annen fin ting med kuppeltelt er at det er ganske høy takhøyde. Ganske rette vegger. Så det er ålreit hvis du vet at du må sitte inne i teltet for eksempel for å spise, så er kuppeltelt ofte å anbefale da. Mange kuppeltelt, akkurat som det her, har to innganger. De gir jo også to fortelt som er veldig luksus hvis man er to stykker på tur. Og så gjør du at man har muligheten til å ligge inne i teltet om morgenen og se på soloppgangen, men kan ligge inne i teltet på kvelden og se på solnedgangen uten andre døra. Da kikker vi litt mer på campingtelt. Campingtelt er ofte litt tyngre. Mye av grunnen til det er at disse er ikke laget for å skulle bære med deg i ryggsekken i like stor grad som de andre teltene. Så her får man litt mer luksusting. Man har ofte vinduer, flere innganger, litt kraftigere materialer, kanskje laget for å stå litt lenger over tid. Her er det som sagt, vekt er ikke like viktig. Når disse settes opp riktig, så har man masse plass å boltre seg på. Store innganger er det som kjennetegner campingteltene. Så for en familie på tur, så er det supert med et sånt telt som dette her. Mange av de kommer også med separate soverom innvendig. Og god lufting, gode oppbevaringsrom, lommer, smarte små løsninger. Vekt er som sagt ikke noe problem, så her sparer ofte produsentene ikke på de luksusartiklene da. Da tenkte jeg vi skulle kikke litt videre på lavvo. Det er også en interessant teltkategori for veldig mange. Akkurat den modellen her, den har gulv, det er ikke alle lavvoer som har det. Lavvoene gir jo en uovertruffen ståhøyde, kjempedeilig å kunne stå inn i teltet. God liggeplass til en relativt lav vekt. De kan oppleves noe ustabile i mye vind. Da på de fleste lavvoer så har man muligheten til å senke stangen noe, som gjør at teltet kommer lenger ned. Da vil de også være stødigere mot vind. Veldig ofte god regnbeskyttelse. Ganske rette, bratte vegger som gjør at vannet renner godt av teltene. Setter man opp en lavvo riktig med stramme barduner og bruker godt med plugger, så står dette teltet fint igjennom en ordentlig storm også. En annen ting som mange liker med lavvoer er at mange modeller er det mulig å putte en ovn inn i, som er supert for lengre turer og for vinterbruk. Lavvo gir også et kjempegodt samlingssted for større grupper og store familier. Da har vi kikket på litt forskjellige telttyper. Håper du finner den typen som passer best for deg. Hvis du har lyst til å lære litt mer om kuppeltelt eller tunneltelt, så har vi også laget egne filmer om det, som du finner under her. God tur! Likte du denne videoen? Gi oss en tommel opp. Har du lyst til å se flere videoer med tips og råd om friluftsliv? Abonner på kanalen vår.